Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere. Så starter vi! Hei hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp, Snapp, Snute, og jeg som snakker heter Sveinung. Altså, det falt meg inn, når jeg drev oss og lette etter eventyr til denne episoden, at vi har jo hørt masse eventyr om dyr, men i stort sett alle eventyrene så er det jo sånn at dyrene de krangler, eller så er de uvenner på et eller annet vis, og så er det bare sånn ufred og krangling. Så derfor tenkte jeg at jeg skulle prøve å lete etter et eventyr som handler om det motsatte, nemlig kjærlighet. Og det har jeg jammen meg klart å finne også. Med en gang jeg så hva det eventyret het, så klarte jeg ikke å dy meg. Jeg bare måtte fortelle det. Det eventyret dere skal få høre i denne episoden av Snipp, Snapp, Snute, heter Bjørn som blei forelska. Er ikke det et hyggelig navn på et eventyr? Ja, det handler selvsagt om en bjørn som blir forelska, og alt det han gjør for å få sin kjære. Men nå kan jeg ikke si mer. Nå må vi rett og slett sette i gang. Så da gjør vi som vi pleier. Jeg teller til tre, og så sier vi de magiske eventyrordene sammen. Klare? Ok. En, to, tre! Det var en gang! Det var en gang for lenge siden at det dypt inne i en skog bodde en bjørn som het Bjørnar. I denne skogen fantes det også en liten hytte, hvor det bodde en fattig tømmerhugger sammen med sin eneste datter, Tomine. Tømmerhuggeren jobbet dag ut og dag inn med å hogge trær, så han hadde til livets opphold. Og hver gang tømmerhuggeren var ute og jobbet, hørte Bjørnar dette og ble nysgjerrig på hva den lyden i skogen var. En dag da tømmerhuggeren var ute i skogen, hadde han med sin datter Tomine til å hjelpe seg. Og da Bjørnar fikk øye på henne, fikk han helt hakeslipp. Åh, du snakker. For en vakker jente. Henne må jeg bli bedre kjent med. Tenk å få gå på date med en som henne, da. Det ville jammen meg vært noe. Bjørnar listet seg nærmere der Tomine og faren jobbet, og da hun hadde gått et stykke unna for å lempe unna noe kvist, tok Bjørnar mot til seg og listet seg frem til henne. Psst, sa Bjørnar. Hæ? Sa Tomine. Psst, her! Å, du store! Ropte Tomine i ren forskrekkelse. Hysj, jeg skal ikke gjøre deg noe. Men... Du er jo en... Ja, jeg vet det. Men jeg klarte bare ikke å la være å komme bort til deg. Du må være det vakreste jeg noensinne har sett, sa Bjørnar forlegent. Åh, sa Tomine og rødmet. Så hyggelig. Tomine bodde jo langt inn i skogen, så det var ikke hverdagskost å få slike komplimenter. Ja, altså... Jeg tenkte kanskje om du har lyst da, på kanskje bli med ut i skogen en tur en dag og spise litt blomster og bier og snakke om blåbær. Nei, snakke om bier og spise blomst. Nei, altså... jeg forstår. Altså, det hadde vært veldig hyggelig. Men jeg og far, vi forteller hverandre alt. Så om du vil gå ut med meg, så må du først spørre far om lov, sa Tomine. Og som sagt, så gjort. Den kvelden tok Bjørnar motet til seg, og gikk til den lille hytta og banket på døren, så forsiktig han kunne. Døren ble åpnet, og der sto faren, helt hvit i ansiktet av skrekk.
Bjørn? Ja! Ja, det stemmer det. Jeg er en bjørn. Jeg heter Bjørnar. Hyggelig å treffe deg. Ja. Ja, så. Ja, sa tømmerogeren helt forfjamset. Ja, og jeg har lagt merke til. Altså, jeg vil se på. Eller, jeg synes datteren din er det fineste jeg har sett, og jeg vil gjerne be henne ut i skogen på date og gifte meg med henne, og kanskje en dag kjøpe hus og bil og barn og alt, sa Bjørnar så fort han kunne. Tømmerogeren bare sto der og stirret på Bjørnar. Han kunne ikke tro det han hørte. Du vil be Tomine ut? På en date? Ja takk. Eller, ja. Vedhuggeren syntes dette var en helt vill tanke. Men siden det sto en stor og sterk bjørn foran ham med klør som kunne flå ham på sekunder og tenner som kunne knuse benet hans til mel, ville han helst ikke si noe som kunne gjøre ham sint. Derfor kom han på en plan for å lure bjørnen. Ja. Ja, det var jo veldig hyggelig. Men du skjønner. Du skjønner vel at du kan jo ikke gå på date med Tomine med de lange klørene der og de skarpe tennene. Bare du ville kose Tomine på kinnet, så ville du jo drepe henne på flekken, kan skjønne. Men om du klipper av deg klørene dine og trekker ut tennene, så ser jeg ingen grunn til at du ikke skal få lov til å gå på en liten date med henne. Om hun selv vil, selvfølgelig. Bjørnar var ikke sen. Han var helt hodestups forelsket i Tomine og skyndte seg ut i skogen for å gjøre som tømmerhoggeren hadde sagt. Og dagen etter kom Bjørnar tilbake. Han banket på døren og ville vise hva han hadde gjort i kjærlighetens navn. Ja, da har jeg gjort det du forlangte, tømmerhogger. Så nå kan jeg gå ut med Tomine, vel? Tømmerhoggeren sto der helt forbløffet. Han hadde jo ikke trodd at Bjørnar faktisk kom til å gjøre det. Men han var allikevel ikke helt sikker. En bjørn er jo tross alt en bjørn. Ja. Se der, ja. Ja, ja. Jeg ser jo at du liker datteren min veldig godt, men du er og blir en bjørn. Men kan vi ikke si dette? Du ligger over her i natt, altså ute i vedboden, for inne er det ikke plass til deg. Og så skal jeg sove på det og gi deg et svar i morgen. Høres det bra ut? Jo da, Bjørnar hadde ikke annet valg enn å gå med på det. Den natten la Bjørnar seg til å sove ute i vedboden, og fikk med ett lukten av noe kjent. Det var den umiskjennelige lukten av rev. Mikkel var nemlig ute på jakt, og det han jaktet på var hønene til tømmerhoggeren, som han hadde kommet og forsynt seg av fra tid til annen når han trengte noe riktig godt å spise. Ah, nå skal det bli skikkelig deilig med en fersk høne, eller kanskje tre. Det er jo fredag tross alt, så da må man jo kunne unne seg noe godt, eller? Samtidig lå Bjørnar inne i vedboden, og både luktet og hørte Mikkel. Var det en Bjørnar ikke kunne fordra, var det Mikkel. Han hadde lurt han opp til flere ganger. Han hadde til og med lurt han til å stikke halen ned i en frossen sjø så lenge at han mistet tuppen på halen. Og nå var han fast bestemt på at Mikkel ikke skulle komme her og ødelegge for sjansene han hadde på å få en date med sin kjære Tomine. Bjørnar stilte seg opp ved døren, og akkurat i det han hørte Mikkel rett utenfor, dyttet han den opp med all sin kraft og brølte det høyeste han kunne. Mikkel ble helt hvit i pelsen av skrekk, bykset et byks i været og pilte tilbake til skogen med halen mellom beina. Ah,
skaffet seg en vaktbjørn. Tømmerhoggeren og Tomine våknet også av det forferdelige levende, og løp ut så fort de kunne for å se hva som var på ferde. Hva? Hvem? Hva er det som skjer? Hvem er det? Hva er det som skjer her? Ropte tømmerhoggeren helt forfjamset. Åh, ja, bare den slampen Mikkel som kom luskende. Jeg kan ikke fordra han, sa Bjørnar. Ikke vi heller, sa Tomine. Ikke? Nei, han kommer hit om natta for å stjele hønsene våre. Men det har nok du satt en stopper for, kjære Bjørnar. Ja, om dere vil dra på date, så skal dere da få lov til det, sa tømmerhoggeren. Hurra! Ropte Tomine og løp bort til Bjørnar og kysset ham på snuten. Og akkurat da hun gjorde det, tok Bjørnar til å lyse og glitre. Og sakte men sikkert ble han forvandlet til en fullvoksen mann med brunt hår og brune øyne. Ja, med tenner og alt. Tomine klarte ikke å ta blikket vekk fra den varme og gode mannen som sto foran henne. Men hva i alle dager? Sa han forfjamset. Ja, det kan du si. Nå ser du mitt sanne jeg, Tomine. For lenge siden ble jeg forbannet til å leve som en bjørn av en ond trollmann som levde her omkring. Det eneste som kunne bryte forbannelsen var et ekte kjærlighetskyss. Ja, jeg vet det. Litt av en klisjé. Men hva sier du? Har du lyst på denne daten? Om jeg vil, sa Tomine henrykt. Og fra den dagen har Bjørnar og Tomine vært uadskillige og levd lykkelige i alle sine dager. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Åh, det var et koselig eventyr. Det er noe med å liksom finne eventyr som også handler litt om kjærlighet, ikke bare om krangling og ufred hele tiden. Og så må jeg jo si at det var faktisk nesten litt av en sånn, nesten litt sånn Kvitebjørn Kong Valemon-historie også, der hvor han prinsen var blitt forheksa til å være en bjørn der også. Kanskje det var Kvitebjørn Kong Valemon? Nei, han er jo hvit faktisk, ikke brun. Kanskje det var den brune broren til Kvitebjørn Kong Valemon? Neida. Men uansett, så synes jeg jo det var noe veldig fint med eventyr også. For selv om Bjørnar var annerledes i starten, så synes jo Tomine at han var veldig fin og snill og god for det. Og det var jo ikke sånn at hun ikke likte ham først, og så når han ble til menneske, så likte hun ham. Så det er jo egentlig noe å ta med seg. Man skal ikke skue bjørnen på hårene. Men nå, mine kjære snuter, er denne episoden av Snipp, Snapp, Snute straks ferdig. Men før vi spiller Snipp, Snapp, Snute med stykken, så må jo vi gjøre som vi pleier. Jeg teller til tre, og så sier vi ha det på Snipp, Snapp, Snute-måten. Er dere klare? Ok. 1, 2, 3! Snipp, snapp, snute, så er denne podcasten ut!